Takk for det, president. Martin Kolberg, president, bekymrer seg for at hans tid på talerstolen var ute. Kan også være opplyst om at regjeringens tid I ferd med å gå ut også. Det som jeg føler at denne debatten har vært rimelig trygg på, det at regjeringen rett og slett tar tapet på forskudd I 2013, og forteller egentlig om de farene som man ser når de borgerlige partiene overtar flertallet I denne sal, men også styringen av landet gjennom regjeringen. Man ringes inn av de andre landene. Tidligere har Arbeiderpartiet, statsråder, snakket om den nordiske velferdsmodellen, så har man snakket om den skandinaviske velferdsmodellen, men etter hvert som de andre landene har fått borgerlige regjeringer som appåtil blitt gjenvalgt, så snakker man nå kun om den norske modellen. President, det ganske betegnende for den truslene som kommer, hva som skal skje når det blir en borgerlig regjering her. Det viser med andre ord at folket stort sett vil ha det, og vi klarer å få til en god politikk. Inge Marte Thorkildsen, president, kom med en ganske heftig definisjon på sivilasjon. Jeg sa grunnlaget for sivilasjon en høy beskatning. Grunnlaget for sivilasjon trenger ikke nødvendigvis være en høy beskatning, blant annet en sterk offentlig stat, president. For Høyres del så har vi prioritert ganske kraftige skatte- og avgiftslettelser, og når det gjelder avgiftslettelsene for vår del, så har vi lagt vekt på å fjerne arveavgiften fra 1. januar 2011. Arveavgiften en ting, det vi vant med I forhold til hus og hjem, som arvet av foreldre, besteforeldre, men jeg vil også legge vekt på den arveavgiften som gjelder bedriftene våre. Vi har sett, når finanskomiteen har vært rundt omkring I landet, så har vi besøkt blant annet Nergård-konsernet I Nord-Norge, som et familieeid, stort industriselskap, som fikk altså et kjempeproblem når gründeren, eieren, uventet, brått døde, og hans 2 mindreårige barn skulle arve bedriften. Hva skulle man betale arveavgift av? Man hadde ikke inntekt. Da satt man til slutt igjen med følgende alternativ, enten utbytte, og svekke egenkapitalen I bedriften, eller selge deler av aksjene. Men hvem det som kjøper 10% av et selskap? Og til hvilken pris gjør man det? En dårlig pris, for man får rett og slett dårlig innflytelse på 10% eierandel. Det har altså vært starten, dessverre, på et salg av Nergård-konsernet, og vi kunne I forrige uke, president, lese en notis I Dagens Næringsliv om at nå var Nergård-konsernet solgt. Hadde sitt utspring I et dødsfall, hadde sitt utspring I en arveavgift. Forhåpentligvis så klarer konsernet å drive videre, men det viser at arveavgiften rammer familieeide bedrifter I Distrikts-Norge som utgangspunktet går godt, og det faktisk en av årsakene til at Høyre ønsker å fjerne arveavgiften, for det faktisk en dobbelt, trippel beskatning av noe som allerede beskattet. President, Høyre har også I våres alternative statsbudsjett hatt en vesentlig merknad når det gjelder avgift på naturgass. Og president, nå synes jeg en ting at Høyre har halvert avgiften på naturgass, fordi man har ønsket en naturgassbasert industri I Norge. Der har Høyre og Arbeiderpartiet vært enige over lang tid, så går enige at vi felte den forrige regjeringen som Senterpartiet satt I, president. Sånn at det som viktig for oss å se, det at man har innført en CO2-avgift som da kommer I tillegg til plikten om kvoter. Og det tror jeg, president, finansministeren nå begynner å bli obs på etter betydelig mange spørsmål fra Høyre gjennom spørretimer og I budsjettet. Det faktisk et alvorlig problem at komiteen og departementet selv sier at man skal unngå dobbelt virkemiddelbruk av hensyn til effekten, og av hensyn til miljøavgifter, respekten for andre skatter og avgifter, så har man altså påført dobbeltavgift med åpne øyne. I forrige spørretime, president, så var ikke finansministeren her, men miljøvernministeren var på svart et annet relatert spørsmål, og det åpenbart at regjeringen eller Finansdepartementet ikke har tenkt godt nok igjennom hvordan man tenker gjennom bruk av avgift for miljøet, som vel og bra. Hvis man I tillegg slenger på en kvotepris, eller med kvoteplikt, og som I gasskraftverket på Kårstø I tillegg har en for lav gratis kvote, hvis man sammenligner med Mongstad. Da blir det en trippel, gjerne 4-dobbelt virkemiddelbruk. De vet at I tillegg elektrisk strøm har en elavgift I tillegg for forbrukeren.
Der synes jeg regjeringen må gjøre noe. Det også ting som tyder på at regjeringen har hatt det litt for travelt i forhold til å få avgiftsbeløpene inn fra 1. september. Det kom til massiv kritikk fra grossistleddet, fra selgere av naturgass, som skal selge til avgiftsfrie bønder, fergeselskaper, hva det måtte være, som altså man ikke får gjort det. Og det nok ikke av vond vilje, men det nok at Toll- og avgiftsdirektoratet har sin tolkning. Departementet har hatt det så travelt at man ikke kvalitetssikrer det. Og da har vi fått en annen situasjon. Og der synes jeg faktisk departementet og finansministeren bør korrigere det. Vi har lagt invitasjoner til merknader inne til Finansdepartementet og til komiteen, som dessverre de rødgrønne ikke har følt opp. En annen ting som Høyre har stemt imot, det en økning av alkoholavgiftene. Regjeringen fremmet en ganske kraftig økning i brennevinsavgiftene. Finansministeren brukte selv på sin pressekonferanse argumentet med at Sverige økte sin avgift. Problemet på den tiden var nok at departementet ikke hadde kvalitetssikret heller den aspektet, fordi den svenske regjeringen har foreløpig ikke valgt å innføre det. Og da får man altså en ensidig norsk avgiftsøkning som ganske heftig, har ikke alkoholpolitisk begrunnelse. Den har kun konsekvenser i forhold til grensehandel og andre negative effekter, og derfor stemmer Høyre nei til den avgiften. Og der synes jeg også Finansdepartementet må ta selvkritikk, at der har man litt for lettvint trodd på kristendemokratiske uttalelser i den svenske valgkampen, uten å sjekke dem hva som faktisk regjeringen i Sverige gjennomførte. Høyre har også klare krav til offentlig sektor i betydelig større grad enn den rødgrønne regjeringen. Og det ingen tvil om at, som Helga Pedersen var innom, hva skjer i år 2 og 3 etter et borgerlig budsjett lagt frem? Ja, da vil man blant annet se betydelig tøffere krav til administreringen av Norge, betydelig tøffere krav til forenkling, til avbyråkratisering, som igjen vil føre til færre byråkratarbeidsplasser. Denne regjeringen her har i løpet av sine snart Stoltenberg 2 og 3 regjeringene, snart 6 år, ikke bidratt til å redusere bedriftenes andel av byråkrati fra 54 milliarder til noe lavere. Det en ganske stor en stor prestasjon, til tross for at det har vært enstemmig krav fra Stortinget, også fra de rødgrønne. Og jeg tror ikke det skyldes mangel på vilje, jeg tror rett og slett det skyldes mangel på fokus, president. Jeg tror den rødgrønne regjeringen litt for ofte har fokus på å bevilge, og glemmer altså også at når man statsråd, så man ansvarlig for å lede, stille krav til de ytre etater, og stille krav til departementsråd, byråsjefer, at man faktisk gjennomførte forenkling. Jeg tror at den innfallsvinkelen ikke ligger i ryggmargen på hvert fall SV-statsrådene, og kanskje ikke veldig mange Arbeiderparti-statsråder heller. Og det tror jeg, at det hadde vært en stor endring når den nye borgerlige regjeringen kommer inn. Vi har også hatt en langvarig debatt, tydeligvis også internt i regjeringen, fordi kulturminister Anniken Huitfeldt sier rett og slett at saken om moms på e-bøker ikke er avgjort. Har hun sagt i en spørretime. Finansministeren har vel vedtatt eller lagt frem noen budsjetter som sier at så er i hvert fall tilfellet. Og hans statssekretær Skjerva har gjentatte ganger vært det. Sånn at SV er vel nå det partiet som er mest for moms på e-bøker, i tillegg til byråkratene i Finansdepartementet og selvfølgelig finansministeren. Høyre har i sitt alternative statsbudsjett sagt at vi ønsker ingen moms på e-bøker. Og nå er det riktig nok sånn at i dag har vi endelig fått en gladelig nyhet, rett før iPad kommer til det norske markedet. Altså Cappelen Damm er den første å komme ut, faktisk med relativt billige bøker, også under den. Det er en flott jobb som veldig mange har etterlyst. Høyre tror at hadde man i tillegg klart å få momsfritaket vekk, så hadde vi fått en ny industri i Norge som hadde vært forbrukervennlig og vært moderne og tatt de språklige, politiske hensynene som egentlig et samlet storting har gjort, helt til SV fikk en statssekretær i Finansdepartementet. Høyre har et godt budsjett, og
Derfor er det synd at man må vente noen år til man får gjennomslag. Så blir det replikkordskifte. Første replikant er Torfinn Opheim. Deretter Alf Egil Holmlid. Opheim. Takk, president. Vi har gratulert representanten Syversen med dagen tidligere i dag, og jeg synes det er på sin plass å også kunne gratulere representanten Kambe med dagen i dag. Hvis jeg sier skatteskjerpelse til representanten Kambe, så tror jeg han får frysninger på ryggen. Skatteskjerpelse, det er styggeste ting. Og skattelette, det har vi hørt fra alle Høyre-representanter, det er særdeles viktig. Det er nemlig Høyres mantra, skattelette. Men det er ett område dere har skatteskjerpelse. Og for noen dager siden så behandlet vi et forslag her i salen som gjaldt fradragsretten for fagforeningskontingenten. Forslaget gikk ut på å legge forhold til rette for at flere skulle få denne fradragsretten. Og i den debatten så ble det lagt vekt på, og jeg siterer, det er et viktig verktøy for en høy andel fagorganiserte. Da, spør jeg representanten Kambe om, hvorfor i all verden foreslår du at dette området skal få et skatteskjerpelse? Hvorfor er det bare de fagorganiserte som skal få en skatteskjerpelse? Takk for gratulasjonen. Jeg kjenner også til den formuleringen som Opheim viste til, for det var faktisk min formulering som saksordfører i saken. Høyre er opptatt av ryddige forhold i arbeidslivet. Høyre er svært opptatt av at partene i arbeidslivet har et godt forhold, og at man faktisk har nasjonale tariffavtaler. Det er faktisk et poeng. Og Høyre inviterte, de rødgrønne partiene til å få en større sak som ser denne fagforeningskontingenten i en større sammenheng, fordi noen ikke får dra nytte av den. Så har Høyre altså sagt at fordi de rødgrønne regjeringen har hatt en så sterk økning i fradraget, langt utover lønnsstigningen, langt utover annen prisstigning, så har vi sagt at vi må tilbake igjen til nivået vi var under Bondevik-regjeringen. Det er et helt annet nivå. Samtidig så er det blant annet sånn at Høyre øker minstefradraget med 5 000 kroner, og bare der, så har Høyre kommet styrket ut, også for de fagforeningsorganiserte. Neste replikant er Alf Egil Holmlid, deretter Per Olof Lundteigen. Presidenten vil også benytte anledningen å gratulere Kambe med dagen. Jeg må gjenta et spørsmål som jeg har stilt til en tidligere Høyre-representant her i dag, fordi at han ga et feilaktig svar. Han påstod at Høyre ikke har kuttet i de finansieringsordningene som er med på å legge grunnlaget for støtten til National Center of Expertise og Arena, noen program som er veldig viktig for næringsutvikling og for moderne fremtidsrettet næringsutvikling. Og nå har jeg vært og hentet side 74 i Høyre sitt alternative statsbudsjett, og der står det at de kutter 200 millioner i nasjonal samarbeid for regional utvikling, som blant annet går til disse programmene, fordi at de skal bruke mer penger på oljeboring i nord. Vil fortsatt representanten fra Høyre påstå at ikke de kutter i finansieringen som er med på å finansiere NCE og Arena? Høyre har en ganske omfattende og god næringspolitikk. Som flere har vært inne på i dag, så knyttes det blant annet opp til ca. 10 milliarder på skatte- og avgiftsnivået, som bidrar til at bedrifter skal få det bedre. Så det er helt rett. Høyre har programfestet både at vi skal avskaffe fylkeskommunen, at vi skal gjøre noe med fylkesmannsembetene, og det har gjort at vi har faktisk tatt vekk en del av de fylkeskommunale næringsmidlene. Vi har overført blant annet, som også Gundersen påpekte, 400 millioner til kommunene. Vi har, som kanskje representanten Holmlid bør legge mer merke til når samferdselsministeren og finansministeren er her, vi har satt 200 millioner av dem til de fylkeskommunale riksveimidlene, nettopp fordi vi skal få bygge vei. Og når man spør hva en næringslivsleder, når vi er på bedriftsbesøk, så spør de ikke om mer fylkeskommunale midler rundt omkring. De spør gjerne om bedre veier, en bedre skatte- og avgiftspolitikk, og i tillegg en mer annen struktur enn vi har på offentlig forvaltning enn i dag. Neste replikant er Per Olof Lundteigen. Lundteigen. President, når privatpersoner betaler skatt etter evne, så skjer det gjennom inntektsskatt og formuesskatt.
Og som jeg har sagt mange ganger, formuesskatt det er en ekstraskatt på arbeidsfrie inntekter over en viss størrelse. Formue det består av realkapital og finanskapital. Når det er realkapitalen, så er det fysiske driftsmidler i stor grad, og der pågår en diskusjon om beskatning av den arbeidende kapital for selvstendig næringsdrivende og verdsetting av realkapitalen i ikke-børsnoterte selskaper. Mitt spørsmål, president, det er, kan representanten Kambe bekrefte at når Høyre tar vekk formuesskatten, så har Høyre ikke lenger mulighet til å beskatte finansformue hos privatpersoner i det hele tatt? Jeg skjønner godt at Lundteigen er opptatt av formuesskatten, for det er faktisk velgerne hans også. Jeg tror at hadde Lundteigen fulgt opp de flotte ordene han sier i forhold til realkapital, så ville jo faktisk bøndene sluppe å betale formuesskatt av traktoren sin, av plogene sine. Og hvis i tillegg representanten Lundteigen kunne fått anledning til å sagt hva han mener om avskrivningssatsene, som Høyre foreslår å øke, som blant annet også kommer næringslivet til gode, redusert formuesskatt og arveavgift, som er det. Når det gjelder andre måter å beskatte næringsliv på, så er det altså sånn at det er fortsatt ligningsverdi på private eiendommer, det er ligningsverdi av næringseiendommer, det er kommunale eiendomsskatter, og så er det altså sånn at de aller fleste næringsdrivende som betaler formuesskatt, de betaler skatt via sine bedrifter, som igjen har ansatte som betaler skatt som lønn og arbeidsgiveravgift til staten. Så at det blir en nullskattyter fordi at man fjerner formuesskatten, det er grovt misvisende. Ny replikk, Per Olaf Lundteigen. Mitt spørsmål var veldig presist. Formuesskatt, det betales av privatpersoner. Privatpersoner har sin formue både i realkapital og i finanskapital. Når en tar bort formuesskatten generelt, så er mitt spørsmål, de som da har en stor finansformue, vil de da i det hele tatt få skatt på den store opparbeidede finansformuen sin? Hvis man fjerner formuesskatten, som er en skatt på norsk eierskap, som er skatt på overskudd, som er skatt på egenkapital i bedriftene, så er det klart at hvis man har det som en finanskapital, i tillegg til vanlig realkapital, for da har man begge veier hvis man ikke klarer, sånn som den rød-grønne regjeringen gjør, ikke å finne skille mellom arbeidende kapital og vanlig finanskapital, så er det klart at da blir det andre måter å få skatte disse menneskene på, og da gjør man det ikke via skatteseddelen til privatpersonen, selvfølgelig, men da gjør man det via skatteseddelen, via skatt på overskudd, skatt på utbytte og vanlige bedriftsbeskatningsregler.